Hei, velkommen til Via Marine. I dag skal vi se på AMT 210BR. Dette en stor romslig bowrider med stor solseng I baugen og fin U-sofa her akter. Stueplass under alle sitteplassene bak. Kjøleskuff. Her har vi også plassering av batterier og hovedstrømsbrytere. Her ligger også støtten til solsengen som du setter imellom setene bak. Og også bordstøtten som du bruker når du skal bruke den som bord. I tillegg har du også et fint surrom her, hvor du har plass til fendere og bord og sånne ting. Bak har du to sturom for tab og dregg og påfylling av bensin. Fint dashboard med integrert Garmin-kartplotter. Yama-instrumentering og kompass. Stolene kan brukes både som stå- og sittestoler. De kan skyves frem og tilbake og snus rundt for å få en litt mer sosial løsning når man ute. Koppholderet plassert her. Plass til telefoner med lading her sånn. Og så har du stor stueplass under dashbordet på begge sider. Og de går langt frem I båten, også frem på fordekkeområdet. Kan du åpne her. Da har du en stor solpute I baugen. Og du har også et langt stuerom under dørken her. Her hos Via Marine, som dere ser, så har vi 9 AMT-båter I utstilling. Vi viser alle båtene fra 23 ned til 15 fot. I tillegg til det så har vi Jan gummibåter, og vi har Rupert Marine representert med R6 og R8. Velkommen innom for en båthandel.